Let's get ready to rumble! Hei alle sammen. Da har en uke gått. Jeg har ikke hørt noe ifra kommunen. Jeg har ikke hørt noe ifra barnevernstjenesten. Jeg har ikke hørt noe ifra advokater. Og det har ikke familien heller. Så da gjør jeg jo det jeg har lovet. Da er det å fortelle mer om det faktum at følske barnevernstjeneste har brutt taushetsplikten. Og jeg kommer for en gang skyld å lese opp og vise lydopptak. Jeg blir å vise sms'er, og jeg blir å vise saksdokumenter. Og, men for å begynne med det, så må jeg forklare litt om omstendigheter rundt det. For det er noe som jeg ser, som skjer i kulissene, som jeg synes overhovedet ikke er greit. Og som jeg tror har en veldig stor faktor i hvorfor de gjør sånn som de gjør. Det som er at den 3. november klokka 11.30 så legger jeg ut en video om at barnevernet på Fauske angående tvillingsaken har begynt å jobbe for mer samvær med foreldre. Og jeg leser selvfølgelig hele saksdokumentet, hvilket jeg har fått lov av foreldrene å gjøre. Så hva var barnevernet gjør da? Jo. 14.00 så skriver advokaten til barnevernstjenesten. Hei! Og da har de tydeligvis hatt en liten korrespondanse, men de sier at han som legger ut informasjon om saken, og som nå visst nok skal ha lagt ut en video der han leser opp hele avtalen, heter Hans Anton Kristiansen. Ok. Så de har fått det med seg altså, men jeg begynner å lure på om de driver på å spionere på meg, eller? Ja, ja, det er greit det. En visning her og en visning der, de gjør at det blir flere visninger, så det er helt ok. Og det som skjer da, det at dette var en fredag. Hele helgen så har jeg korrespondanse med foreldrene, at advokatene har ringt dem, og bedt dem å fjerne videoen. Og det som egentlig skjer da, det er at barnevernet tar kontakt med sin kommuneadvokat, sender melding til familien sin advokat, og ber advokaten å si til foreldrene, kan dere be Hans Anton å slette videoen? Min korrespondanse til disse foreldrene her, og som jeg alltid sier, og det er egentlig fast kontyme, det er at jeg går gjennom videoen, jeg lar andre gå gjennom videoen, dere kan få lov til å se den så lenge dere vil. Når dere gir meg klarsignal, og jeg ser at den er godkjent av mine, så kan ingen slette den. Og dette er en sikkerhet, fordi at, basert på det som dere blir å se nå, at dette her som skjer nå, ikke skal skje. Videre så sa de også at det var svært uheldig at denne saken kom ut. Jeg satt jo egentlig, jeg sto og fortalte jo om noe positivt. Jeg skrøyte jo til og med av barnevernet. Så hvem var det svært uheldig for? Det var jo barnevernet. Dere har jo antagelig aldri tenkt å jobbe for den tilbakeføring. Og denne her økningen av meg samvær som var i den avtalen, som faktisk aldri var mellom barnevernet og foreldrene, det var mellom to advokater. Det har aldri vært underskrevet noe, så vidt jeg vet, på det tidspunktet heller. Og alt dette her var jo fordi at de har jo trukket seg ut av lagmannsretten, hvilket jeg egentlig er fordi at hvis det her har kommet ut i lagmannsretten, så har barnevernstjenesten tapt, og da har de tapt ansikt. Så hvem var det egentlig uheldig for at dette her kom ut? Det var jo barnevernet, for da ble de låst fast til den avtalen. Så det så ikke bra ut, men det blir verre. Så konklusjonen på det, det er det at jeg tror heller det at det er det at de lagde denne avtalen her for å få foreldrene til å holde kjeft, så de skal få fred, og de skal få halve tida. Og når den fristen har gått ut, så kommer de til bare å dikte opp en ny unnskyldning for at ikke foreldrene skal få mer samvær, eller at de ikke skal få noe tilbakeføring. Så de vil med andre ord ikke gi ifra seg barnet, eller barna. Det blir bare verre og verre. Men dette her er, believe it or not, helt vanlig at barnevernet faktisk gjør.
De nekta å innrømme feil. Og hvis dere tror det er det, barnevernet ikke kjent for å innrømme at de har gjort feil. Og det er derfor de kjemper så knallhardt nå, for det er jo det som de egentlig er mest redde for, det er at dette skal bli offentlig kjent, hvordan de faktisk jobber, hvilket er opplyst til norske folk. Og dette er jo egentlig ganske interessant faglig sett. Det er at, hva skjer hvis barn blir tatt av barnevernet basert på en feil? Er det lett å få tilbake ungen da? Basert på det vi ser her? Nei, du får ikke tilbake ungen. Og dette er ikke første gangen at barnevernet har tatt en unge, og faktisk er det tatt unga, og nekta tilbakeføring og holde seg til noe som er faktisk en feil. Jeg har faktisk til og med bevis på det at det har vært tilfeller hvor barnevernet sin beslutning var basert på et dokument som etter hvert ble trukket tilbake igjen. Selv de som hadde skrevet dokumentet sa det at dette her var feil. Og vi har gjort en feil jobb. Og likevel så nekta de tilbakeføring. Og det er samme barnevernskontor her på Fauske. Og det er selvfølgelig Kristine Zachariassen Olsen som er lederen og har ansvaret for dette her og gir en lang marsj opp i det. Fordi at nei, de har sitt renommé å tenke på, vet du, og de tenker jo det at renomméet blir jo ødelagt da, hvis det blir gjort kjent at de har gjort en feil. Men jeg tror nok egentlig det at de renomméet deres kunne blitt reddet hvis dere faktisk har innrømt det og gjort noe med det, og jobbet for en tilbakeføring, og la foreldre få tilbake ungene som dere har regelrett stjelt. For det er jo kidnapping når dere ikke har lov til å ta de av ungene. Så jeg tror ikke at EMD blir så veldig happy for det her. Så mitt spørsmål til dere som sitter og ser på dette her, og smugtitter, som jobber i barnevernstjenesten, lær dere ingenting av EMD-dommene våre ser der? Så når barnevernet ikke liker de videoene mine, tenkte jeg at barnevernet ikke liker det jeg gjør. Fy faen, herregud, jeg blir så trist. Så kan så er det bare ett menneske i denne verden som kan faktisk få meg til å slette denne videoen. Det er meg selv. Og det kommer jeg aldri etter å gjøre. Så advokaten skriver. Så det som skjer da, så de blir plaget den helgen her. Så advokaten har jo antagelig fått det kunne gjort helgearbeid denne helgen her. Jeg sier ganske simpelt til til familien, dere skal bare si, hvis de vil snakke, så får de faen meg ta og snakke med meg, og ikke bruke dere som flying monkey. For det er det egentlig som skjer her. Barnevernet bruker advokaten sin som sendebud, som igjen skal gi beskjed til advokaten dere, som igjen skal gi beskjed til dem, som igjen skal få meg til å slette videoen. Tør de ikke å gjøre det her selv? Do it easy, come on. Men det tør de ikke. For du vet at hvis de ringer meg, så kommer jeg til å sette deg klar med et lydopptak, og så blir jeg ta opp det de sier, og så blir det lagt ut på Facebook der også. Så de tør det ikke. Jeg synes egentlig barnevernet fremstiller seg selv som ganske fake. Men la oss høre på dette brevet som kommer på mandagen. For da tar de seg litt vann over hodet, er det min mening. La oss se om du er litt enig. Det de skriver, det er: «Hei igjen! Fikk du snakke med foreldrene om deling av avtalen på Facebook?» Og avtalen er jo egentlig, jeg leser ordet, avtalen er det at de skal få meg i samvær. Videoen der Kristiansen, Gud hvor rart jeg hører om meg med etternavn. Videoen der Kristiansen leser opp avtalen ligger fortsatt ute og er nå delt 39 ganger og har blitt sett 1700 ganger. Ja, det er jo ganske bra det da. Men det er ikke den beste. Den beste videoen om Fauske har fått 30.000 visninger. Barnevernstjenesten, det er jo selvfølgelig så alle vi vet, sjefen selv, og det er jo Tove Lise Lia, nei, Kristine Zachariassen Olsen. Barnevernstjenesten ønsker at du formidler til foreldrene at videoen bes slettes fra sosiale medier av hensyn til barnas personvern. Ja vel, men jeg har jo ikke nevnt hverken foreldre, jeg har ikke nevnt barnas navn, så jeg kjøper ikke den.
Det barnevernet gjør her, det en meget kjent taktikk. De bruker barna som våpen for å faktisk få vilja si. For det eneste personene som blir faktisk får virkelig kjørt seg her, det barnevernspedagogene selv og barnevernssjefen. Så de prøver å bruke barna til disse stakkars foreldrene til å berge seg selv. Men jeg snakker jo bare positivt om, det, om dem i videoen, så hva er det som er what's the problem? Jo da, selv om det ikke deles opplysninger som kan identifisere barna, som jeg sa, i denne videoen, vil de kunne identifiseres når videoen sammenhold med tidligere innlegg om saken. Med mindre om dere i barnevernstjenesten er så dumme å si navnet på dem, så er de faktisk egentlig ganske trygge. Og barna blir ikke identifisert. For da burde jeg ha forklart det litt sånn hvordan de ser ut, hvordan noen kjennetegn på dem, så det er faktisk ikke mulig. Og på den måten, hvis jeg har fortalt det på en sånn måte som gjorde at barna har blitt identifisert, så er det faktisk på en sånn måte det at hvis jeg lager videoen min på engelsk, så kan en fyr i Australia finne ut hvem dette er. Er det tilfelle? Nei. For jeg nevner aldri navn på sivilister, jeg nevner aldri navn på barn. Så, hvis ikke ungene kan identifiseres, hvor ble det av det barnas personvern da? Henger ikke på greip etter mine ører. Så da tar dere vannet over hodet. Nice try. But try a little bit harder. For it became a little bit boring. Jeg vet ikke om du har sett videoen. Men Kristiansen fremstiller saken uriktig. Ja vel. Men ser dere at de påpeker hva som er så uriktig? Hvis det er uriktig, hvorfor skriver dere ikke da hva som er rett da? De påpeker det som du kan se videre. Han fremstiller det som at sakkyndig har konkludert med at det ikke er noe i veien med foreldrenes omsorgskapasitet. Eller omsorgskompetanse, så du sa. Ja vel, ta en break. Ta og se på denne videoen der. Hei alle sammen. Som dere ser på tittelen, følger barnevernstjeneste til rettelegg gjenforening av foreldre og barn i tvillingssaken. Tvillingssaken er ikke en av de sakene jeg har frontet oftest når det gjelder følger sin barnevernstjeneste. Men det var faktisk den første saken jeg fortalte om følger. Da jeg kom inn så, og fikk spørsmål om jeg ville fortelle om den, så var det noen uker før de skulle i tingretten. I tingretten kom de, og det hengte ikke på greit, men de tapte. I tingretten så slo hun Tove Lise i bordet og sa det kommer ikke på tale med tilbakeføring. Dette her er bekreftet av Kristine Zachariassen Olsen i anmeldelsen min, hvor hun sier at jeg faktisk sier noe som skjedde i tingretten. Dette her ble anket videre til Langmannsretten, og dette her skulle opp i Langmannsretten den 7. og 8. november. Altså om en uke. Det som har skjedd i det siste da, er jo at først så har de jo trukket tilbake noen av sine uttalelser, som var planlagt å skulle brukes i Langmannsretten. Og så koblet de inn en psykolog som vil jeg si egentlig basically at det er jo ikke noe galt med disse foreldrene i det tatt. En av påstandene til Tove Lise Lian var at de hadde forferdelig lav IQ. Det hadde de ikke. Og når psykologen da sier at det er ikke noe galt med dem, så har jo egentlig Fauske kommune nesten egentlig ikke noe valg, eller barnevernstjenesten har ikke noe valg, enn at de faktisk droppet saken, og utifra sånn som vi kan tolke det da, sånn grovt sett da,
så har det blitt et forlik. Og da har de nå skrevet en avtale, og avtalen har jeg fått kloa i, og fått lov framfor han, men selvfølgelig i anonym form, sånn som jeg pleier. Og avtalen om samvær, som dere sikkert ser, så nevner jeg bare at en psykolog med langt mer utdannelse enn en barnevernspedagog, som bare sett på skolebenken i 3 år, har bekreftet det at foreldrene ikke hadde en IQ på 70 og var mentalt tilbakestående, hvilket Tove Lise, som var en barnevernspedagog, påstod at de var. Jeg har ikke sagt noe mer enn det. Jeg har bare lest et saksdokument. Så hvor kommer det der at jeg nevner det med omsorgskompetansen deres? Nice try. Men la oss fortsette. Og det som følger av dette nå tas sikte på en gjenforening av foreldre og barn på kort sikt, er nei. Jeg leste opp et saksdokument, og at de skulle faktisk få meg samvær. Hvilket dere to advokater ble enige om. Jeg synes dette her er egentlig ganske morsomt. Årsaken er faktisk så simpelt at... som dere ser her, samme sånn i anmeldelsen min, Kristine Zachariasen Olsen, som har fått en annen advokaten til å si dette her, hun sitter og hører og tolker ting som ikke eksisterer. Pluss at vi har en barnevernspedagog ved navn Tove Lise Lian, som faktisk ikke jobber lenger ved barnevernstjenesten. Hun har jo fått det først av det at en barnevernspedagog kan sette psykiske diagnoser på foreldre, og tro du meg, hun gjør det med flere. Hva var det egentlig dere tok ungene til foreldrene på? Jo, at de var mentalt tilbakestående. Jeg vet om i andre tilfeller så har jo dere ment det at foreldrene hadde en annen virkelighetsoppfatning. Jeg tror jeg er sterkt bekymret for den mentale kapasiteten for barnevernet. Jeg er på følelse. For at hva får du ut av at en barnevernssjef hører og ser ting som ikke eksisterer, og en barnevernspedagog som går rundt og tror at hun er psykolog og kan sette psykiske diagnoser, er det en diagnose for det? Jeg trenger ikke være psykolog for å påpeke det. Men la oss lese videre på dette flotte brevet. Som presisert i min e-post til deg på torsdag i forrige uke, har barnevernstjenesten ikke endret sin vurdering av at det ikke er realistisk med en gjenforening på kort sikt. Ok, så de støtter seg til Tove Lise sitt utsagn, som er Kristine Zachariasen Olsen har bekreftet i anmeldelsen min, at jeg sa i angående denne rettssaken her, at Tove Lise sa og slo i bordet at det kommer ikke på tale med en tilbakeføring. Så de har aldri tenkt, med andre ord, å jobbe for en tilbakeføring. Og det har de heller ikke gjort. Basert på et møte så har ikke de begynt engang. Men det skal jeg komme tilbake til. Og barnevernstjenestens vurdering, altså Kristine Zachariasen Olsen har ansvaret, så det er vel hun som setter og vurderer dette her, og jeg vil gjerne vite hva slags grunnlag er den vurderingen på, som kommer nå. Av foreldrenes omsorgskompetanse er ikke endret. Ok, så det barnevernstjenesten sier det, de gir blanke faen i hva en psykolog med over 6 års utdannelse mener om foreldre, og de støtter seg heller på en ufaglært og en ukompetent og en ikke utdannet psykolog med navn Tove Lise Lian, som bare er en barnevernspedagog og har ingen autorisasjon til å drive på og sette psykiske diagnoser. De lener seg mer på en ufaglært person enn en faglært person, fordi at faglærte person ikke støtter deres utsagn. Høh...
Dere skjønner hvorfor jeg mener at jula kom tidlig i år. Jeg håper dette er tydelig formidlet til foreldrene, og at du, etter å ha sett videoen, realitetsorienterer foreldrene. Jeg tror heller det at det er barnevernstjenesten her på Føske som skal ta realitetsorientere seg litt. For dere skal jobbe for tilbakeføring. Det står det etter loven. Så det dere egentlig sier nå, det er at dere er lovbrytere. Dere skal. Det er ikke et spørsmål. Det er skal. Og så dere har jo egentlig dummet dere litt ut her. Og det blir bedre. Dette er slik at det ikke sitter, og dette gjør de, som de ser i brevet, dette er slik at det ikke, de ikke skal sitte med samme tolkning og oppfatning av situasjonen som Kristiansen formidler i, i sitt innlegg. På forhånd, takk. Ok, så de bare forventer, ja, dette her skal vi fikse, dette vi skal få noe sant å ta sett video. Nei, det kan dere ikke. Barnevernstjenesten ønsker som sagt nå et så godt som mulig samarbeid med foreldrene i fortsettelsen. Ok, så dere har ikke tenkt å jobbe for tilbakeføring. Dere har satt psykiske diagnoser på foreldre. Det er en psykolog som har sagt det at foreldre ikke er mentalt tilbakestående. Dere gir blanke faen i det. Men dere vil fortsette ha et samarbeid. Hadde det vært meg, så har jeg sagt en ting til dere som jobber på barnevernstjenesten på Føske kommune. Jeg følger internasjonal og norsk etikette. Jeg forhandler ikke med kriminelle eller terrorister. Og for dere to som jobber i barnevernstjenesten, så gjelder det begge deler. Dette her er terrorisering av foreldre. Dere vil ikke at de skal ha et håp om å få barna sine igjen. Dere har tatt barna på feil grunnlag. Er dere klare over det, hvor alvorlig det er? Og dette her er et jævlig godt eksempel på når de først tar en unge, så vil de aldri levere det tilbake igjen. Og hvilken vurdering legger de til grunn til det? Jo, en inkompetent barnevernspedagog. Kan dere ikke bare innrømme at dere har feil og bli ferdig med det? Come on. Dere, vel da? Dette her begynner å bli litt fordumt. Men vi fortsetter likevel det. Foreldrene har jeg veldig god kontakt med, og jeg har fått skriftlig og muntlig tillatelse til å faktisk lese opp dette her. Og det kan jeg bevise. Så, men det blir bedre, for advokaten må jo svare på dette her. Og det kan du se her. Og advokaten svarer, hei, jeg har snakket med foreldrene om det, og de sier at de ikke har mulighet til å få det slettet, og ønsker at barnevernstjenesten tar kontakt med han selv. Så de har jo med andre ord fritatt barnevernet fra å faktisk fra taushetsplikten, så de kan ta kontakt med meg. Men de vet at jeg sitter faktisk og venter på dem. Og jeg blir jo selvfølgelig å ta det opp. Hvis det var veldig vektig dette her. Husk at dette her er jo den siste som du ser på datoen er jo postlagt, eller er postlagt 6. november. Tror dere at barnevernstjenesten har tatt kontakt med meg? Tror dere at advokatkontoret har tatt kontakt med meg? Nei. Så med andre ord, det var ikke så viktig å få fjernet denne videoen likevel. Så det var bare for å plage og pin og plage foreldre. Og bruk ren maktmisbruk. Men dette her er jo egentlig det som bare å tolke som en trussel. Og jeg synes ikke noe om dette her. Så dette her er jo egentlig en ganske inkompetent barnevernstjeneste. Det er jo bare å ta og se på Kautokeino og hva som skjedde med dem. Jeg synes jo egentlig dette her ligner ikke grisen, men jeg synes jo egentlig det at det er jo en rene gavepakken, og det er jo selvfølgelig fullt lov å dele dette her, fordi den advokaten som har skrevet dette her, har faktisk sin lønn ifra barnevernet, altså kommunen. Og da gjør jo det at denne her advokaten er faktisk da offentlig ansatt. Og tror du meg, jeg har sjekket det ut. Og så dette her er jo bare lekkert. Så hva som du tror skjer etter dette her da,
Jo, jeg velger å holde kjeft. Årsaken til det, ikke for å være grei, ikke fordi at jeg ble skremt av det, ikke for å foreldre ble skremt. Jeg vet at det er faktisk et at det er faktisk et møte som skal være ganske snart angående barneverns, angående samværsordninger. Og det blir jo selvfølgelig noen spørsmål som gjør det så still, men for at barnevernstjenesten ikke skal få kalde føtter, og at vi skal få mest mulig ut av dem, så velger vi faktisk å holde helt munn. Så egentlig så er jo basically det, når det blir stilt ifra meg om følelse av barnevern, så er det noe jeg pønsker på, eller at jeg har funnet ut noe som jeg vil veldig gjerne ha ut. Men så plutselig så tikker det inn en melding hos meg. Og det er at den ene forelderen sier det at sjefen sier at, at vedkommende har vært nede hos barnevernet, og barnevernet har fortelt vedkommende hvor den samværet skal være. Og det er derfor egentlig jeg tenker at jula kommer litt tidlig. De har sendt en gavepakke rett i handa på meg. De vet at jeg sitter og følger med. De vet at jeg er veldig nøye med på hva de egentlig gjør. For jeg ønsker jo tilbake for dem. Så jeg ber foreldrene å skrive en melding. Ok, greit. Hvis de har gjort dette her, så må vi ha en bekreftelse ifra dem. Og det gjør det. 17. november, fredag. Har du pratet med ... Altså sjefen til den ene forelderen. Angående jobb og når han eller hun ikke kan ha fri. Saksbehandleren heter Barbro Løkthaug. Og den andre heter Trine. Og hva de svarer, tror du? Benekta de? Nei. De sier, hei, ja, hun var innom hos meg og Trine og informerte om at det er fra neste år ikke ønskelig at samvær blir lagt til mandag og, og onsdag. Jeg spurte om tillatelse da til å ringe litt rundt og forsøke det ut. Og ja, jeg har ringt også av Rune Fardal. Alle de jeg pratet med har blitt fly forbannet. Tenk, hva i faen er det de holder på med? Altså, det er så dumt. Det var så dumt at den kvelden der, så satt vi og hylflirte. For det var så dumt. Altså, vi kan nesten ikke tro det. Altså, det er for dumt. Men det var, i starten så blir det et raseri, så hva i faen? Hva er det som skjer der? Ja, ok, greit. Men vi valgte fortsatt ikke å nevne noen ting, for vi har jo det der møtet. Så da ble planen det, ok, greit. Det er to ting vi vil gjerne ha svar på. Tilbakeføringen. Hvorfor har ikke de startet en tilbakeføring? For det skal barnevernstjenesten gjøre. Men en gang de har tatt en unge, så er det jobbing for tilbakeføring. Nummer to. Kan de forklare dette her? Og det har vi. Med lydopptak og hele greia. Jeg vil bare advare dere. Det er litt dårlig kvalitet på dette lydopptaket. For som sagt, straffeloven paragraf 205b sier at du kan ta opp en hver samtale du selv er med i. Og du trenger heller ikke å opplyse om at du gjør det. Så dette er skjult lydopptak. Og det er noe jeg anbefaler. Årsaken til det er faktisk det, da blir samtalen mer autentisk. Og hør hvordan dynamikken er, og et cetera, et cetera, et cetera. Så det møtet har vært, og vi fikk opplysninger. Så, hva skal jeg si? Snurrfilm. Thank you.
hvor lenge er vi? Som dere hører, så skiftet de samtaleemnet ganske fort. Det de egentlig sier, hvis dere klarte å høre det, det er det, basert på det jeg fikk høre av foreldrene, det er det at det de påstår, det er at sjefen for nedover til barnevernet og vil ta et møte for vedkommende lurte på hvordan samværet var. Og hvordan det skal bli lagt opp. Og barnevernet tar dem inn på kontoret og lytter og svarer. Og da jeg fikk høre det første gangen, så spurte jeg, hvem var det som sa det at sjefen bare for ned på et barnevernskontor? Ja, det var barnevernstjenesten. Ja, ok. Vet du hva? Jeg kjøper faktisk ikke den. Av en enkel grunn. Basert på alt som har skjedd før. Hvorfor skal en sjef blande seg opp i hva som skjer på privaten til en arbeidstaker, og pluss uten at arbeidstakeren er med? Men ok, det jeg tror, og det er jo bare en hypotese, jeg kan hverken bevise det, eller motbevise det, eller noe som helst, men jeg tror det at det er barnevernstjenesten som har ringt sjefen selv, og kalt vedkommende inn for en samtale. Som du hører på det vi hører videre på lydet på taket, da, for det er sånn at jeg blir ikke spillet av hele, for det er 50 minutter langt, pluss at jeg sa det at jeg var interessert i to ting, det der med sjefen, og jeg var interessert i angående tilbakeføringen.
La oss leke det mot formodning at sjefen har gått bakom ryggen til arbeidstakeren, gått ned til barnevernskontoret, lurer på hvordan samværsordningen skal være, og barnevernet svarer. Hvis det stemmer, så har vedkommende blandet seg opp i privatlivet til arbeidstakeren. Jeg tror det blir da en sak for fagforbundet. Det jeg tror, så det er mer nærliggende å tro, det er at barnevernstjenesten har faktisk kalt vedkommende inn. Faktisk så er det sånn at hvem som helst kan gå inn på et barnevernskontor. Det er noe så for så vidt Fort Knox du kommer til, ifølge Rune Fardal, så du må inn på, til den skranke og be om et møte. Du kan også ringe barnevernstjenesten og si egentlig, og spørre om akkurat det du vil, om hvem du vil. Du kan gi opplysninger så mye du vil. Men barnevernstjenesten har ikke lov å svare. Og blir det ikke da litt flaut det, for det som skjer videre i lydopptaket, som egentlig er ganske dårlig, på grunn av teknologien var ikke helt med oss den dagen, det er at tilsynsperson må forklare en barnevernstjenesten om taushetsplikten. Hvor strengt det egentlig er. Vedkommende som dere hevder er mentalt tilbakestående, skjønner at her har dere brøt taushetsplikten. Barnevernspedagoger som virksomhet skal være veldig smart i huet og har 3 års akademisk studie, de skjønner det ikke. En snakke som er angående barnevernstjenesten, det er at barnevernstjenesten, de kan gjøre akkurat det de vil, for de vet at de slipper unna med det. For det er jo til barnevernstjenesten, og sånn som dere så hvordan de skriver til en advokat, det er at de er så vant til at de får det akkurat sånn som de vil. De er så vant til at de kan gjøre akkurat det de vil også, og slippe unna med det. Og de kan få hvem som helst til å gjøre akkurat det de vil. Den tida der er over. Følg boka dere, så slipper jeg å lage en video om dere. Hvis dere ikke liker det, så tror jeg dere heller skal ta og begynne om og gjøre det sånn som dere skal gjøre. For dette her er jo helt sykt. Altså, jeg er ikke trygg. Altså, for det er helt ærlig, så burde jo egentlig man egentlig oppfordre dem. Hvis dere har disse saksbehandlerne her, så oppfordrer jeg heller til at dere bytter dem. For at de her kommer til å bryte taushetsplikten. Og de beklager seg heller ikke. De snakket det vekk. Det de sa, det var at, ja, men dette er jo noe vi pleier å gjøre. Ok, kult. Da vil jeg gjerne vite hvem er det som har sagt at dette her er noe dere skal gjøre. Er det sjefen dere som har sagt det, at dette er noe som man pleier å gjøre? Var det på skolen dere lærte det? Det er bra mange barnevernspedagoger der ute. Det er bra mange som har tatt barnevernsstudier også. Kan dere gi en kommentar på denne videoen og si om hva lærte dere angående taushetsplikten? Kan dere ringe, eller kan hvem som helst bare gå ned, og hvis du er sjefen til vedkommende, så kan du bare stille spørsmål hvordan det blir med samværet, og så kan barnevernet svare sånn helt uten videre. Uten innsynstillatelse og uten en godkjenning fra begge foreldre. Tvilsomt. Men det er en annen ting angående tilbakeføringen. Hva var det du sa der? Det har jo vært sånn alt i behandlingen. Ja, men det...
selv at hun reser seg, sånn er det. Som dere hører, vi spør om samvær faktisk i et møte på 50 minutter, så nevner de at de må jo jobbe for tilbakeføring. Og det er ikke en tilbakeføringsplan, og det nevner de 3-4 ganger i et og samme møte. Sannheten er det at barnevernet har ikke begynt engang med tilbakeføringsplan, og saken er faktisk gått over et år gammel. Unnskyldningen de brukte, det var det at ja, men det har jo vært så mye rettssaker, det har vært en tingrett, og så har det nesten vært i lagmannsretten, og ja, men som barnefaren påpeket, dere skal jo jobbe med dette her før tilbakeføring, uansett. Men jeg tror mer at det er mer nærliggende å tro det at de setter seg mer på en inkompetent og en ganske dårlig barnevernspedagog ved navn Tove Lise Lian, som faktisk ikke jobbet der lenger. For hun slo i bordet, og det er, som jeg sa tidligere, det har jeg bekreftelse på angående anmeldelsen min. For da sa Kristine Zachariassen Olsen det, at jeg hadde sagt noe som var i en rettsak. Jeg har bare nevnt én rettsak. Og det var det øyeblikket hvor Tove Lise Lian slo i bordet og sa at jeg kommer ikke på tale med tilbakeføring. Så de har egentlig i realiteten aldri tenkt å ha en tilbakeføring. Noe som det kommer veldig godt frem angående det brevet som advokaten skrev til familien sin advokat. Dette her begynner å bli en skandale.
Og nå begynner det å nærme seg litt nok er nok. Og jeg skjønner veldig godt det at barnefaren ønsker å saksøke hele kommunen. Jeg tror ikke vedkommende har det spesielt godt. Og det er ikke spesielt mye beklagelse og sånne her ting. Hva er det som foregår her i barnevernstjenesten her på Fauske? Hva er det som skjer her? Er det virkelig så vanskelig å innrømme? Vet du hva? Vi har gjort en feil. Hvis dere vil ha tillit, en del av tillitsbygningen er jo det at man, ja, det er menneskelig å feil. Alle kan ta feil. Det er sånn piksvinet også når man kløyper Pia Sava-kosten. Det er menneskelig å feil, men det er også naturlig da å rette opp. Men dere vil ikke innrømme det. Jeg vet ikke helt hva jeg vet ikke lenger hva jeg skal si, for at det er så jeg blir bare oppgitt det. At det er mulig. Det jeg kanskje kan tenke meg til som vil ha skjedd, det er at de spør jo også i møte om, jeg har snakket med dere noe annet enn bare tilbakeføring. Det er noen som har gitt meg en liten sånn vink om at det er godt mulig det at barnevernet prøver å fiske etter mest mulig drit på barnefaren fordi at vedkommende skal ikke få tilbake ungene sine. Problemet er at det tyder veldig sterkt på at de får til, men de prøver. Dere som jobber i barnevernstjenesten som skal bare glemme å hale ut tida såpass mye at dere kan si nå har det gått så lang tid. Det har vi EMD-dom på, at det er ikke noe som heter det har gått for lang tid i en barnevernssak. Og dere trenerer det. Det blir bare verre for dere selv, for det blir bare styggere og styggere og styggere. Men jeg begynner å bli nærmere slutten her. Men jeg er veldig, veldig spent på hva blir reaksjonen deres nå. Dette her har jeg faktisk fullstendig lov til å si. Jeg har både skriftlig og muntlig tillatelse fra foreldrene. Jeg bryter ingenting. Og for å si det på denne måten, når dere er så dumme å gjøre dette her, vet dere hva, da får dere pika, da tåler å høre det også. Dette her er ikke greit. Og jeg vil, hvis jeg var i kontakt med barnevernstjenesten, og hadde familie og unge og sånne her ting, jeg vil faktisk føle meg trygg angående taushetsplikten. Jeg vil også legge til en ting. Folk med makt er redd for kun en eneste ting. At de skal mest makten sin. Tusen hjertelig takk for meg.